er makt i de foldede händer, i sig själv är de svake och små. Men mot allmaktens Gud du dem vänder, han har lovet att svar skall du få. Det är svar undervejs, änglar kommer med bud, om det röjer, det framdåg skall nå. För det lovet, jo löftenes trofaste Gud, kall på mig, och du hjälpen skall få. Du som ber för ditt barn, dine kära, är i förbön fra år och till år. Om du tålmodets läxe må lära, himlens bönesvar en gång du får. Det är svar undervejs, änglar kommer med bud, om det dröjer, det framdåg skall nå. För det lovet, jo löftenes trofaste Gud, kall på mig, och du hjälpen skall få. Det är makt i de foldade händer, när i frälsarens namn du får be. Och en gång när du livslöpet händer, värt ett bönnes var klart skall du se. Tier svar undervejs, änglar kommer med bud, om det tröjer, det framdåg skall nå. För det lovet, jo löftenes trofaste Gud, kall på mig, och du hjälpen skall få. God Herre Jesus Kristus, tack för att du möter oss här nu på Steinsdalen bedhus och har gjort det här genom ditt eget ord, genom sangen och bönnen och fällskapet. Tack Herre att du är mer intresserad i att nå in till oss Herre än vi är och spörja till dig. Tack för det du som har grepet vår hand. Herre, jag blir alltid hos dig. Ge att vi kunde av hjärte få bekänna det och få uttrycka nettopp det. Vis oss på nytt igen din store kärlighet till den enkelte av oss. Och la oss få se hur rik det är att få vara ditt barn, hur tryggt det är och hvordan vi aldrig är glömt av dig, Herre, uansett hvordan det ser ut. Herre, nu ber jag att du kommer till oss den enkelte och till den som måtte slita med särligt tunga burda akkurat nu. Om du kunde ta blicket, Herre, och rätta det på dig och lätta burden av, Herre. Jag ber i ditt namn. Amen. En stor tro med hopp när bönnesvaret synes att utebli. Det är en text som på en särlig måte har något att säga oss i den sammanhängen, synes jag. Och det är den kända texten från Matteus evangeliet kapitel 15, vers 21 till 28. Där Jesus möter en syrisk kvinna i väldigt stor nöd. Och vi läser i Jesu namn, Matteus 15, 21. Så bröt Jesus upp därfra och drog bort till bygdene vid Tyrus och Sidon. Och se, en kananesk kvinna från dessa trakterna kom och ropte till ham och sa: Herre, du Davids son, miskunn dig över mig. Min datter plages ille av en ond ånd. Men han svarte henne icke ett ord. Hans discipler kom då och bad ham och sa: Vis henne bort, för hon går och ropar efter oss. Men han svarte och sa: Jag är icke utsänd till andra än till de förtappte får av Israels hus.
Da kom hun og falt ned for ham og sa, «Herre, hjelp meg!» Han svarte og sa, «Det er ikke pent å ta brødet fra barna og kaste det til de små hundene.» Men hun sa, «Det er sant, Herre, men de små hundene eter jo av smulene som faller fra bordet hos deres herrer.» Da sa Jesus til henne, «Kvinne, din tro er stor, det skal skje deg som du vil.» Og hennes datter ble helbredet fra samme stund. Amen. Hva er det egentlig som kjennetegner det som Jesus her kaller for en stor tro? En stor tro som også er en prøvd tro med håp, og som særlig blir en prøvd tro når bønnesvaret fullstendig synes å utebli. Jo, i teksten her så møter vi egentlig fire kjennetegn på nettopp en slik tro. Og det første vi legger merke til her i teksten, det er at den som har en stor tro, slik som Jesus kaller det her, blir hos Jesus selv når det ser aldeles håpløst og forgjeves ut å være hos han. Og det er nettopp ordet også fra salme 73 som vi hørte, «Men jeg blir alltid hos deg.» Det så til tider helt forgjeves og bortkastet ut, for de andre syntes det å gå så mye bedre. Og for den kananeske kvinna så ser det virkelig håpløst ut. Jesus og disiplene er nå på vandring nordvest for Galilea, utenfor Israel egentlig, og mer i de syriske områdene, ved Tyrus og Sidon. Og Jesus er her nå ettersom motstand mot han vokser. Etter hvert år som folket samler seg mer og mer om han, så trer han tilbake for å undervise sine disipler. Og så er det mens de er i disse traktene, så kommer der altså ei inn i møte med dem, og som rett og slett roper til Jesus, «Herre, du Davids sønn, miskunne deg over meg. Min datter plages ille av en ond ånd.» Og hvordan kunne hun rope det? Jo, hun aner rett og slett hvem det er som er her. For ryktet om Jesus, det hadde nådd ut, ikke bare til videre til Galilea, men til Syria og alle traktene der omkring. Matteus, som skriver dette, han sier jo nettopp i det fjerde kapittelet, står det slik om Jesus sin virksomhet, og hvordan det nådde ut. Vers 23, «Jesus drog omkring i hele Galilea, han lærte i deres synagoger, forkynte evangeliet om riket, og helbredet alle slags sykdommer og plager blant folket. Ryktet om ham kom ut over hele Syria, og de førte til ham alle som hadde ondt, og som led av forskjellige sykdommer og plager, både besatte, månesyke og lamme, og han helbredet dem.» Og dette hadde denne kvinna tydeligvis hørt, om en som forkynte om et rike, om Guds rike, som var åpen for alle, et nåderike, som var til stede og var kommet nær nå i og med at han var der, han som var lovt, skulle komme, frelsa kongen. Og så, som et tegn på at dette riket var kommet, så gjenoppretter han folk sin vonde situasjon ved å helbrede syke, utrive onde ånder, og gjorde vel. Han hjelpte så mange mennesker. Kanskje han kan hjelpe meg. Kanskje han kan hjelpe datteren min, som er besatt av en ond ånd, som er herjet og plaget og styrt av en ond åndsmakt. For de som er foreldre, så er det faktisk ingenting som kan, verre som kan skje enn noe som vondt som skjer våre barn. En mor i fortvilet nød, og så roper hun til Jesus. Og hun påkaller han som Davids sønn, som løftesønn, som Messias egentlig. «Miskunne deg over meg.» Og Jesus hører ropet. Det er ikke det. Men hvordan reagerer han? Han svarte henne ikke et ord.
Kan du tenke deg? Her hadde hun et ørlite håp. Mange andre hadde blitt hjulpet, kanskje. Og så blir hun på en måte bare utestengt. Ikke svar. Det er noe av det verste som skjer i en relasjon også. Det er enten det er på heimebane eller hvor det er. Du kommer med noe som du har på hjertet, og du vil få sagt, og den andre er bare taus. Ingen respons. Ikke noe svar. Og kjenner seg utestengt. Og mislykket. Men hun fortsetter jo å rope. Og disiplene, de la jo merke til det. Ikke fordi de hadde så veldig omsorg for denne kvinnen, men de syntes det rett og slett var plagsomt og utidig. Og de sa, vis henne bort, eller gjør deg ferdig med henne, står det i en annen oversettelse. Altså, bli kvitt henne, ekspeder henne, for hun går og roper etter oss. Det syntes de var ubehagelig. Tydeligvis. Og så svarer Jesus disiplene egentlig på det. Og så sier han til deg, og dermed også indirekte til denne kvinnen, ja, hva svarer han? Jo, han sier rett og slett, jeg er ikke utsendt til andre enn til de fortapte får av Israels hus. Og det er å si med ganske rene ord, jeg kan egentlig ikke hjelpe deg. Jeg har ikke anledning til å hjelpe deg. Det er ikke deg jeg er kommet for. For hun hørte ikke til Israels hus, til dette folket. Hva er det Jesus sier egentlig med dette svaret? Jo, det han sier, det er jo at nettopp under sitt jordeliv, så var Jesu virke, ja, det var konsentrert om Israel, blant dette folket og i dette landet. Var det han skulle leve sitt liv, og dermed leve vårt liv, oppfylle loven i vårt sted. Her var det han skulle utføre alle Messias sine gjerninger. Alle de gjerningene, også undergjerningene, som vitner om at han er frelseren som gjenoppretter alt det som syndefallet har ført med seg. Her var det han skulle lide og dø og oppstå. Men frelsesverket, gjerningene som han skulle gjøre i dette folket og blant dette folket, og han var selv av dette folket, av Davids ett, selv om han samtidig var Guds sønn, gjerningene, frelsesverket, det var ikke bare for Israels folk, det var for alle folkeslag. Det er jo i dette evangeliet vi har misjonsbefalingen. Meg er gitt all makt i himmel og på jord, går derfor ut og gjør alle folkeslag til mine disipler. Og vi har Johannes 3,16 som nettopp understreker at Gud har elsket verden slik at han gav sin sønn den enbårne for at verden som tror på ham ikke skal fortapes, men av evig liv. Det gjelder alle mennesker. Men i kvinner sine ører, som et svar i denne situasjonen hennes, så måtte det i det minste oppleves som en ganske sterk avvisning. Men hun gir seg ikke. Hun er fortvilet. Hun bare feller ned, og så bare har hun en ting igjen, og sier, Herre, hjelp meg! Og dette er ikke teori. Dette er livets vonde alvor, å være i den situasjonen. Har du vært der noen gang? Er der kanskje? Det er forferdelig vondt. Det er ingen utvei. Og vende meg til Gud, og det skjer ingen forskjell, ingen endring. Det er som om man ikke hører, ikke svarer. Og så svarer jo Jesus da på det. Og hun hører. Men hva er det han svarer? Først så har han tatt still. Og så etter hvert som disiplene minner han om at hun driver og roper, at de synes dette er plagsomt, så gir han et svar som hun måtte oppleve veldig avvisende. Og når han da nå svarer, når hun bare trygler og ber, Herre hjelp meg, så gir han et svar som egentlig måtte oppleves enda mer avvisende. Han sier rett og slett, det er ikke rett å ta brødet fra barna og kaste det til hundene. Han sier egentlig ganske rett ut at det er ikke rett å hjelpe deg nå. Det er Jesu underlige sjelesorg. Men den fører til noe for denne kvinnen, og det er jo det vi ser. Den fører til, rett og slett, at hun blir værende hos Jesus likevel. Jeg synes det er fantastisk med denne kvinnen, altså.
Hva er det hun gjør? Jo, hun fanger på en måte Jesus i hans eget ord. Hun holder Jesus fast i hans eget ord når han konfronterer henne med dette, at det ikke er rett å ta brødet fra barn og kaste det til de små hundene. For hun sier rett og slett at det er nok for henne å få noen smuler som faller likevel ned fra bordet. Hun tar tag i det han nettopp har sagt til henne, og tar imot det, og holder fast på det. Slik er det også i dag, med den som har en stor tro. Det er dette som er en stor tro, egentlig, slik Jesus kaller det. Du blir hos Jesus, selv om det ser ut til å være helt forgjeves og bortkastet nettopp å være hos han. Det vil du kanskje ikke si til et menneske, og det kunne være skamfullt, og hva vil de tro om deg da? Men likevel kan du nettopp føle og tenke akkurat det. Men det å bli hos Jesus, selv om det ser ut til å være helt forgjeves, og du ikke gjerne sier det høyt, at det er forgjeves, så er nettopp det å bli hos Jesus på tross av, det er en stor tro som blir en prøvd tro, som knytter oss fast til håpet, til frelsen og den endelige utfrielsen, nettopp når vi har det som mørkest, og det oppleves som om Gud er både blind og døv og stum. Du sier til Jesus, på tross av det du føler og opplever, du, Jesus, er til å stole på. Jeg velger å tro at dine løfter står fast, slik som de gir seg ut for å være, og at de holder. Midt i alt dette vonde og uforståelige og vanskelige som skjer og som jeg opplever nå. Den store tro rekner med at Jesus er nær, selv om det ser ut til å oppleve slik at han er langt borte. Det er jo det samme som vi møter i det kjente ordet fra Jobbs bok kapittel 35, vers 14. Også når du sier at du ikke ser ham, så ser han nok din sak, og du må bie på ham, stod det i den gamle oversettelsen, og du må vente på ham. Og bie betyr egentlig å vente lenge og tilsynelatende forgjeves, men det er ikke forgjeves. Men det betyr at, som her står, og du må vente på ham, det betyr at du blir satt i en slik situasjon, akkurat som denne kvinna, at det finnes bare en utvei. Å vente på Herren, og rekne med han, at han skal ta det i sine hender og gjøre noe ut av dette. Når problemene tårner seg opp i ditt liv, eller i andres liv, når du ber til Jesus, og Jesus minner oss nettopp om å be, og ikke trøtne, det var jo teksten forrige søndag, og ikke miste motet, men du ser likevel ingen endring i situasjonen, da er det lett å gi opp, og fristeren vil gjerne ha oss til å gi opp da. Og det er lett å tenke at Gud egentlig ikke lenger bryr seg om meg, eller at det er noe som skulle vært annerledes hos meg før Gud kan svare. Ja, sånne tanker kan vi få. Akkurat som Guds svar er betinget av noe som jeg må oppfylle først. Da er det ikke av nåde lenger. Men da rekner den som har en stor tro, slik som denne kvinnen, rekner fortsatt med at Jesus er nær, i stedet for å prøve å grave i seg selv som årsak til at bønnesvaret synes å utebli. Og så er det ingen som helst prestasjon i dette. Det er ikke sånn, å, se han med den store tro. Det er ingen prestasjon. Det er ikke en slags indre kvalitet i mitt trosliv. Det har ingenting med det å gjøre. Men det dreier seg om rett og slett å holde Guds løfter opp for mitt eget hjerte, og holde dette fram for Gud, og minne han om hva han faktisk har sagt, akkurat som denne kvinnen tok tak i Jesu ord til henne. Hva kan skje da? Jo, da kan nettopp det skje som vi skal bli særlig minnet om nå når vi er på vei mot pinse. Da kan nettopp den hellige ånd forgjøre sin gjerning gjennom Guds ord, for den hellige ånd er knyttet til ordet, og gjør sin gjerning nettopp gjennom ordet. Og gjennom dette ordet, gjennom Guds løfter, så tar Guds ånd
mitt blikk og retter det nettopp på Guds løfter, mitt øre og mitt hjerte, slik at det blir rettet på Guds løfter, på Jesus, som det som faktisk gjelder. Slik at jeg fortsatt rekner med han i den situasjonen som jeg er i, på tross av at det ikke ser ut til å hjelpe. Så handler jeg ikke ut ifra det jeg ser og det jeg opplever, men ut ifra det Gud sier og forsikrer meg om i sitt løfte. Det er ikke min gjerning, dette er Guds gjerning. Det er Guds egen gjerning ved sin Hellige Ånd som kan virke nettopp dette. At det kan bli en tillit til Herren, til hans løfte, at hans ord og løfte kan ta mitt hjerte på en slik måte. Det er han som griper min hånd på den måten. Et par slike løfter. Matteus evangeliet for eksempel, kapittel 6, vers 30, i bergpreker som jo nettopp er skrevet til Jesu disipler i første omgang, talt til Jesu disipler, vi, deg og vi som er i hans følge. Der han sier, nettopp for å uttrykke at Guds omsorg er der, selv om de aldri er så bekymret for hvordan det skal gå i livet, og hvordan det skal gå, hva de skal kle seg med, og hva de skal spise, så sier han, når Gud slik kler gresset på marken, det som står i dag og i morgen kastes i ovnen, hvor meget mer skal han det ikke kle dere, dere lite troende? Det er ikke sånn at nå legger Jesus en ny bør på oss, at vi nå i tillegg til alle bekymringene skal klare å la være å bli bekymret. Det er ikke det han gjør. Men han sier til deg som fortsatt er like bekymret som de er, han bringer inn et evangelium, han løfter blikket mot at Guds omsorg står fast for Guds barn. Et evangelium som letter byrdene av nettopp for de lite troende. Jesus legger ikke nye byrder på oss med troskrav, nei. Han vender blikket mot Guds løfte. For Gud vet hva dere trenger til, sier han like etterpå, i deres himmelske far. Og det gjør han selv om ikke vi ser han, så ser han oss. Hans omsorg er ikke avhengig av om vi ser han. Han ser oss og vil sørge for oss. Guds omsorg for sine barn. Og et annet løfte, tenk på det som står i Romerbrevet 8, 32. Han som ikke sparte sin egen sønn, men gav ham for oss alle, hvorledes skal han kunne annet enn å gi oss alle ting med ham. Gud vil ved sin Hellige Ånd rett legge inn på vårt hjerte dette på en slik måte at vi begynner å rekne med Jesus. Blikket, hjertet blir rettet på han, slik som det blir slik som det står i Hebreerbrevet 12, at vi avlegger alt som tynger og synden som henger så fast ved oss, og med tålmodighet løper i den kamp som er oss foresatt, avlegger alt som tynger, med blikket festet på Jesus. Men det er ikke sånn at vi kan ta vårt blikk sånn. Det er Guds ord som må ta det. Og det forteller hvor mye og hvor viktig det er at vi kommer sammen i de hellige samfunnet og hører Guds ord. At Guds ord blir tilgjengelig for oss mer eller mindre i hverdagen, så er det ikke alltid vi orker å lese så mye, og særlig ikke når en har det tungt. Og det vet Gud om. Vi kviler i nåden like fullt. Men at han får nå oss med et lite korn, med et lite knekkebrød, med lite grann, slik at han kan få noe inn til oss og holde oss i livet, og at vi kan få lov å kjenne at vi er Guds barn, selv om ikke vi kjenner det, men løftene står fast. Jeg tenker på Abraham i denne sammenhengen. Der det står i Romerbrevet 4, mot håp, står det, trodde han med håp. Det betyr at han satte sin lit til Guds løfte på tross av og midt i den håpløse situasjonen han var i. Og det var mildt sagt håpløst, menneskelig sett på alle vis. Mot håp, det betyr egentlig hinsides håp utenfor et hvert håp. Han tenkte, står det der, på at han var nær 100 år, hans legeme var utlevd, Sara var rundt 90 år, hennes mors liv var utdødd. Han satte likevel sin lit til løfte om at nettopp de to skulle få en sønn som det var knyttet løfte til faktisk for alle folkeslag. Det var ikke lite som stod på spill. Det neste kjennetegnet som jeg har lyst til å nevne om på en stor tro med håp, det er nettopp dette, at en slik tro venter seg egentlig alt av Gud. En vender seg til Gud og ber egentlig om det umulige, for den del, men takker for og tar imot det som bare ser ut til å være noen smuler. Det var jo det denne kvinnen gjorde.
Han svarte og sa, det er ikke pent å ta brødet fra barna og kaste det til de små hundene. Men hun sa, det er sant, Herre, men de små hundene eter jo av smulene som faller fra bordet hos deres herrer. Kvinner venter seg det umulige, men hun bekjenner at de smulene som faller fra Jesu virksomhet i Israel, er fullt ut nok til at hun blir hjulpen. Altså dette at han nå er der i Syria, han blir på ingen måte hindret, tenker hun, i sin gjerning for Israels hus, om han hjelper henne. Nå er han jo her. Det er jo ingenting til eller fra det i forhold til den gjerningen han skal gjøre i Israels land. Og så påkaller hun han da som Davids sønn. Herre, du Davids sønn. Og hva gjør hun egentlig da? Jo, hun stoler da på Guds løfter. De er hennes håp som hun handler utifra i den håpløse situasjonen som hun er i. Nettopp fordi hun påkaller Jesus som Davids sønn, og det er det samme som hun påkaller han som Messias, eller som Abrahams sønn. Akkurat slik som det står i Matteus evangeliet i forbindelse med Jesu ettertavle i kapittel 1. Der står det slik, ettertavle for Jesus, Messias, Davids sønn, Abrahams sønn. Og nettopp ved å påkalle han som Davids sønn, Abrahams sønn, dermed som Messias, så påkaller hun de løftene, han med de løftene som også gjelder henne. For i løftet til Abraham og hans ett, der er også denne kvinnen reknet med. Fordi det er et løfte til alle folkeslag. Abrahams velsignelse, som det står i 1. Mosebok kapittel 12, er jo nettopp dette. Og i deg, sier Gud til Abraham, skal alle jordens slekter velsignes. Og denne velsignelsen, innholdet i den, det er han som skulle komme, Messias, han som skulle bli et lys også fra hedningene, som Jesaja sier, og som det står om veldig tydelig i Galaterbrevet, at han er nettopp den Jesus Kristus som er oppfyllelsen av dette løftet til Abraham, og som er velsignelsen for alle folkeslag. I Galaterbrevet 3 for eksempel så står det jo slik at Kristus kjøpte oss fri fra lovens forbannelse da han ble en forbannelse for oss, som skrevet står forbannet av den verden som henger på et tre. Dette skjedde for at Abrahams velsignelse skulle komme til folkeslagene i Kristus Jesus. Det er dette denne kvinnen benytter seg av egentlig. Hun stoler på den måten, påkaller Guds løfter. Enda det ser ut som er bare som en liten smule. For en kristen i en nødsituasjon, så kan faktisk et løfte fra Guds ord, ja, et løfte. Ja, det kan se ut som en smule, og være tørt som flatt brød tygger på. For nøden er så stor, det er noe helt annet som dominerer. Men en stor tro takker for og tar imot løfte fra Gud, uten å spørre etter store opplevelser, stiller krav om spesielle følelser, eller noe som helst ekstra, uten å måtte forstå Gud, eller finne fram til en eller annen mening eller forklaring med det som skjer, og som Gud faktisk tillater. For håpets Gud er i mange situasjoner for oss den skjulte Gud. Vi ser han ikke, vi forstår han ikke, vi begriper han ikke. Men så er det også godt at håpet er knyttet til Guds løfter, og ikke til det vi ser, opplever eller forstår. Det er faktisk slik at denne en sånn tro, det er en prøvd tro som Jesus da kaller for en stor tro, som faktisk rekner med at Guds allmakt gjør seg nettopp gjeldende midt i de begrensningene og livsvilkårene vi lever under, uten at de uten videre blir endret. For den allmektige Gud er til stede gjennom sine løfter for oss. På den måten kommer hans allmakt til uttrykk. Både evangeliets løfte gjennom ordet om frelsen, knyttet til dåpens vatten, knyttet til nattverdens brød og vin, slik er Guds
all makt til stede og gir oss del i hele Guds rike og samfunn med Gud. Guds allmakt er til stede i hans kjærlighet og bærende nærvær, selv om livsvilkårene våre fortsatt er de samme, og nøden like stor, så er du i hans hånd med levende håp. Og så må vi jo ganske kort ta med at, som det tredje, at den store tro også kommer fra et hjerte som ser sant på seg selv. Og det er en selverkjennelse her hos denne kvinna, som er veldig tydelig. Vers 27, der sier hun det slik, men hun sa, det er sant, Herre. Og det ligger veldig mye akkurat i det. For Jesus sammenligner jo egentlig henne med de små hundene. Altså Jesu bilde om de små hundene, det var et veldig, som da spiste av smulene som falt av Herrens bord. Det var et veldig kjent bilde, som ofte ble brukt, ikke minst av fariserene, på forholdet til folkeslagene, til de som ikke var jøder, hedningefolkene. Og nå tar rett og slett denne kvinnen og anvender dette uten reservasjon på seg selv. Hun vet hvem hun er. Hun vet hva folk hun tilhører, hun vet hva folk hun ikke tilhører. Og derfor sier hun, det er sant, Herre. Og det sier mye om hennes selverkjenning og oppriktighet, hvor sant hun ser på seg selv. Og hundene, de var bildet egentlig på noe uverdig, noen ikke rekna med. Og det betyr ikke at Jesus ikke gir henne verdi, men det har med dette at hun ydmyker seg i sannhet. Det er en sann selverkjennelse, for hun bøyer seg for det faktum at frelsen faktisk kommer ifra jødene. Hun tilhører et folk som ikke er dette folkeslaget. Det var i det jødiske folk at frelseren, at Messias skulle komme. Slik Jesus sier til den samaritanske kvinnen, frelsen kommer fra jødene. Så hun er ikke verdig på noe vis å få del i dette. Hun har ingen krav hos Gud. Hun kommer heller ikke med noen krav. Men hun påkaller av hjertet den barmhjertige Gud og frelser. Hun roper og ber om miskunn. Alt står og faller med at Gud ikke behandler henne etter det hun har fortjent, men etter det en annen har fortjent i hennes sted, Davids sønnen. Det er hennes mulighet og eneste håp. Når Jesus teier, og så svarer avvisende, og igjen enda mer avvisende, da kan det komme til å skje noe med oss. Da kan vi rett og slett bli avslørt og ganske avkledd av Gud og møte oss selv veldig ufiltrert, slik som vi er. Da kan vi komme til å se vår synd, som vi gjerne aldri har sett den før. For da kommer alle motivene fram hos oss. Da kan vi oppdage æresyke for den del, hovmot, utålmodighet, vår trang til å være stor, vår indre uærlighet, vår onde natur som ikke vil bøyes, men bare godta vår egen løsning på problemet. Da sier det hjertet som den store tro kommer fra, det er sant, Herre. Det slik er jeg. Det er ikke noe forsvar. Når vi da kommer fram for Gud og sier akkurat slik, jeg har syndet, jeg er stor i meg selv, jeg har sviktet. Når vi nevner våre synder med de navn som Bibelen faktisk bruker på dem, uten å unnskylde og skylde på andre eller bortforklare, da kan vi være viss på at dette er vel mottatt hos Gud. Og det er det Jesus ønsker å nå inn til oss med. For da møter vi, hvem møter vi da? Jo, vi møter han som er trofast og rettferdig. Han er trofast mot sine løfter i Kristus Jesus, og rettferdig, så han krever ikke ny betaling for den gjelden som allerede er betalt. Derfor kan han tilgi oss alle våre synder. Om vi da bekjenner nettopp våre synder for han, så blir vi møtt med tilgivelse fordi han er trofast og rettferdig. Det ordet i 1. Johannes brev er veldig lett å misforstå i den norske oversettelsen av ordet. Der det står, dersom vi bekjenner våre synder, er han trofast og rettferdig, så han tilgir oss syndene og renser oss fra all urettferdighet. Og der kan det lett høres ut som om dersom er betingelsen for at Gud skal tilgi. Men slik er det ikke, og slik er det ikke språklig heller, utifra grunnteksten. Men fordi han er trofast og rettferdig, tilgir han syndene våre. Om vi da bekjenner de for han, så blir vi møtt med tilgivelse.
Men han må nok tilgi mye mer enn det vi vet å sette ord på og vedkjenne oss, for det er masse vi ikke ser. Da kommer vi fram for nådens trone, når vi kommer fram med oss selv, akkurat slik som vi er. Og der blir vi møtt med miskunn og nåde til hjelp i rette tid. Fordi vi har Guds ord og løfte på at han vedkjenner seg oss, vi er renset fra disse syndene i Jesu blod. Han vedkjenner seg oss. Tenk det. Og så er det faktisk da slik egentlig at en kristen sin tro er egentlig like stor som Jesus er stor for han eller henne. Og den som har en stor tro på denne måten at hjertet må henge fast ved Jesus i medgang og motgang, er preget og blir preget av Jesus rett og slett, og blir et redskap for sin frelser, uten at den helt riktig forstår det. At andre mennesker møter inntrykk av Jesus gjennom meg. Et nådig blikk, en som kan lytte, en som kan gi en håndsrekning, en som vil gi. Og så helt til sist, det fjerde kjennetegnet, om vi skal si det sånn. Den som henger fast ved Jesus slik, i medgang og motgang, blir bønnhørt som en oppfyllelse av løftet og håpet her i tiden eller i oppstandelsen i Guds herlighetsrike. Det er det vi har løftet om. Og det bønnhørelse, det fikk denne kvinnen virkelig oppleve. Kvinne, din tro er stor, det skjer deg som du vil, og datteren ble helbredet fra samme stund. Da svarte Jesus, står det. Og han svarer også oss, men det er mange ganger det er helt annerledes enn vi tenker hva et svar kan være. Selv om bønnhørelsen kan komme annerledes enn vi tenker, så svarer Herren og hjelper oss. Men jeg vil skue ut etter Herren, vente på min frelses Gud, står det i Mikas bok 7:7. For min Gud vil høre meg. Og Herrens løfte til den som henger fast ved han, det finner vi veldig tydelig uttrykt i salme 91, og det skal vi ta med også. For han henger fast ved meg, og jeg vil utfri ham. Jeg vil sette ham høyt på et trygt sted, for han kjenner mitt navn. Og så kommer det. Han skal påkalle meg, og jeg vil svare ham. Jeg er med ham når nøden er over. Nei, det står jo ikke det. Jeg er med ham i nøden. Jeg vil utfri ham og føre ham til ære. Men utfrielsen skjer ikke alltid her og nå. Men vi eier den like fullt her og nå i løftet og i håpet. Og den blir virkelig gjort fullt ut på en fullkommen måte når det levende håpet blir oppfylt, når vi er nådd fram til Guds barns frihet i herligheten. Men løftet gjelder her og nå. Jeg er med ham i nøden. Og han som ga løftet, er trofast, står det, til evig tid. Det betyr at han er til å stole på. Han er den han gir seg ut for å være. Og han er også den som gir deg og meg sitt løfte akkurat nå. For eksempel slik det står gjengitt i salme 102. Han skal vende seg til de hjelpeløses bønn. Han vil ikke forakte deres bønn. For han har sagt: jeg skal ikke slippe deg og ikke forlate deg. Derfor kan vi tillitsfullt si: Herren er min hjelper, jeg skal ikke frykte. Amen. Tett inn ved korset jeg bøyer meg ned, der har mitt hjerte sin saligste fred. Syndenes byrde blir der løftet av, kastes i nådens det bunnløse hav. Si meg, min frelser, at jeg tegnet står,
i dine händer de dype sår. Tätt in vid korset jag lever var dag, där har jag vile i jordlivets jag. Ja, jag har kräfter och sejren emot, når jeg får hvile i Jesu blod. Si meg, min frelser, at jeg tegnet står i dine hender de dype sår. Tett inn ved korset du holde meg, Gud, helt til jeg sovner når dagen er slut. Lyse fra Golgata leder meg fram, til jeg står hjemme og ser Guds lam. Si meg, min frelser, at jeg tegnet står i dine hender de dype sår.